Ja, for det var først jeg tenkte, shit, er dette mulig? Er det lov å gjøre det også? Da skal jammen meg jeg også gjøre det. Det er pionerarbeid. Sånn, ja, ja. Det er rime i erotikken. Ja, jeg bare begynner, da. Rimende erotikk. Hva heter det, sa du? Det heter erotisk, står det i emnefeltet, for jeg skrev det på mail. Det kan jo hete det. Kan det hete det? Da er det dårlig navn. Åsa kjente at det kriblet i dåsa. Hun trengte... Dette er et erotikk. Dette, her, dette er ikke erotikk, dette er humorporno. Ikke husforbord, men humor. Ja, du glemmer gjesten. Nei, husk at jeg, til lytterne, jeg er veldig skeptisk, og jeg... Du kan gå ut, sånn, hvis du har lyst til å gå ut. Sett meg litt lenger unna. Ja, ja, ja. Jeg kommer til å sitte helt inntil mikrofonen. Okay. Skal vi begynne på nytt? Altså, ja, jeg vil gjerne høre det en gang til. Åsa kjente at det kriblet i dåsa. Hun trengte et mannebein med rogn i påsen. Hun fant... Hun fant frem mobilen, logget på Tinder. Skulle du sett på maken, en match, en snasen inder. Det ringte i bjellene, type dør. Åsa kjente at hun ble både kåt og ør. Inderen kneppet opp buksa og tok frem staken. Åsa gliste og sa, den vil jeg ha i baken. Åsa ble imponert over den indiske tassen, som kunne ri henne så hardt langt opp i rassen. Åsa sugde kulene i den indiske påsen, før hun stappet kjeppen inn i den klissvåte dåsen. Sammen jukket de til begge spruta, før inderen gikk, tørka han pikken på puta. 50 grader! Det var jo noe. Det var jo noe. Dere ler jo. Er det meningen vi skal le? Nei. I følge statuttene.